Går det an å få den strålen litt annerledes? Nei, nei, glem det. Det var en fisk må suge hardt, ass. Alle dyra i lufta, på land og vannet vil jo spise deg. Til og med de større fiskene vil spise deg. Eneste meningen med å være fisk er å bli spist av alle. Jesus, for et liv. Nelly for top model. Nei, det går ikke. Å ha sex overalt i leiligheten er digg, men så fort du onanerer er det rart. Ikke at jeg gjør det. Det er ikke bare trening som får deg til å tro at du ser bra ut naken. Det gjør også alkohol. Skål! You will die in 7 days. Fuck må tisse. Det finnes to folk her i verden. De som tisser i dusjen, og de som lever om det. Ew, what the fuck? Ja, kom igjen da. Yeah. I'm a true artist. Kløft er som solen. Du tar en titt, men du stirrer ikke. Men i mitt tilfell kan han stirre, for jeg trenger hjelp med å finne dem. Hvis jeg har spist toast til frokost og toast til kveldsmat, betyr det at jeg har spist one hell of a big sandwich. Jeg visste virkelig ikke hva frykt var før jeg klarte å like et av hans gamle bilder på Insta. It's a jack, don't come back no more, no more, no more, no more! Who's broken? Nelly to Idol. Til bedreviterne der ute som sier at ingenting er mulig. Har du prøvd å spise knekkebrød i senga utenfor smuler? Jeg er sulten. Fjern alt. Kommer jeg tilbake inn i morgenen uansett. Tusen takk, kropp, for at du tar igjen det trege tempoet på hårvekst fra da jeg var liten. Jeg lurer på hva Beyoncé gjør akkurat nå. Men i helvete så lilla da. Ja! Hvis du er 30, så betyr det at du var i live før alle hundene i verden akkurat nå. Shit, da var det 6 år til jeg er 30. Shit, å herregud, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø med 40 katter i hvert fall, og så kommer jeg til å ha noen mann. Vil du irritere de bitche vennene dine? Kjøp deg en hund og kall dem det samme som barnet deres. Den personen som først melket en ku, hva faen var det han tenkte på? Well, hello there, ladies. Jeg kunne lett vært leia. Jeg lurer på hvor mange plasser jeg har besøkt for aller siste gang. Hvorfor sier alle jenter at dette gjør så jævlig vondt? Ja, kan det være fordi de har pupper, og ikke jeg. Det er rart hvor sosialt akseptert det er å putte kjønnsorganene til folk i munnen din, men å spise et pizzastykke som falt på gulvet for 5 sekunder siden, nei, det er for ekkelt. Er det egentlig dette de gjør i pornofilmer? Åh, kaldt! I think about it every night and day. I believe I can fall.